Oi, noe mat til Anders da? Ja, jeg har fått. Jeg er på tur igjen, og jeg har fått masse. Ja, du skal ikke reise nå? Nei, jeg skal tilbake nå, og så rydde litt. Ja, hallo, lenge siden vi har sett hverandre. Du skal ikke reise nå? Du får inn og prate litt. Ja, må du være med inn da? Ja, og jeg skal tilbake til... Nei, jeg hørte at du var her, så jeg skal prekke med deg litt, Anne. Fader heller. Ja, og, eller har du blitt drillet av han? Til å styre deg inn nå, eller? Nei, men det kan ikke jeg nå for. Du må være inn. Jeg tenner inn bort på jordplassen, og vi viser deg noe... Kommer litt i orden der, så på jordplass, ja. Ja, ja, men da får du bestemme deg hva du vil, om du vil jeg skal komme av dit et par tre timer, og du blir med inn nå. For jeg må prekke med deg litt, så. Da var det enkelt. Ja, men du tar en time nå, vet du. Ikke noe mer mat i veien nå, altså. Og så gir du noen lapper og greier.